Mikael, hjertelig velkommen skal du være til Wisdom from North. Takk for det. Og nå jeg på besøk hos deg på Eidsvoll, og jeg vil gjerne gratulere deg med ny bok som heter Jeg ser deg, som jeg nå har lest. Utrolig spennende bok, fascinerende lesning, hvor vi lærer om hvordan det å være klarsynt, og din utvikling i livet, som ikke bare har vært en dans på roser, og også ditt arbeide med forsvinningssaker, og hvordan du tar oss med ut i felten og beskriver veldig levende hvordan du går frem når du skal finne savnede. Og det tenkte jeg vi skal snakke om, men først har jeg lyst til å høre litt om da dette klarsynet begynte egentlig, da du var liten, fordi jeg skjønner da du var 5 år, så var du i en kritisk situasjon. Ja, sånn helt fra starten, så kan jeg jo huske selv at jeg alltid har sanndrøm fra jeg var liten. Men når jeg var i 5-årsalderen, så ble jeg tatt i narkose, og da stoppet hjertet mitt. Jeg ble gjenopplevd igjen, og etter det så tror jeg at det skjedde noe mer med meg egentlig. Så jeg fikk kalle det sterkere evner da. Da hadde jeg enda mer sanndrømming, så noe skjedde. Men du har også sett ting som ikke andre har sett. Kan du fortelle litt om hvordan din virkelighet var som barn og som ungdom? Sånn som barndommen så kunne jeg vite ting veldig ofte hva som skulle skje nesten hver dag. Jeg begynte å lære meg hvordan jeg kunne styre det her da. Og da om kvelden, hvis jeg tenkte veldig mye på en spesiell person, eller noe jeg skulle, for eksempel på jaktturen med pappa eller noe sånt, så visste jeg hva som kom til å skje på den turen. Så jeg ble sjelden overrasket. Så også når farfar min døde for eksempel, det visste jeg jo, for jeg hadde sett på forhånd, så var det ikke noe sjokk for meg. Det var mer sånn, med en gang jeg fikk høre at han var død, så var det sånn, ja, det visste jeg jo. Så... Og i boken så åpner du med en veldig sterk seanse, eller et vendepunkt i ditt liv. Du er veldig ærlig og sårbar og åpen, og forteller at du gikk om noe som var så tøft i livet, at du så ikke noe vei videre. Men så var det noe som skjedde som var litt underlig. Det var en mann du møtte. Kan du fortelle om det? Ja, det er en spesiell historie det. Jeg prøvde faktisk på å ta livet mitt på forskjellige måter. Ingenting fungerte. Siste metoden jeg prøvde på, det var at jeg skulle hoppe i elva i Akerselva i Oslo, ved Torshov. Så jeg kastet mobilen min hardt i en murvegg, så den knuste. Bilnøkkeren den kastet jeg bort, så den forsvant. Lommeboka og alt, jeg hadde ingenting. Jeg gikk ned midt på natta, i mørken, ned til fossen. Og der møtte jeg på en annen mann, som sto og skulle gjøre det samme som meg. Så jeg stoppet han, og så snudde vi oss og gikk oppover en retning bilen min, og vi begynte å prate sammen om det vi drev med begge to, hvor dumt egentlig det var. Og da sa jeg at jeg har kastet alt jeg har, så jeg kom ikke inn i bilen, men jeg har en reservenøkkel i handskerommet, sa jeg til han da. Så det han tilbyr seg er å ringe for meg til Falken, da, som skal komme og hjelpe meg, og det gjør han. Mens han ringer, så står jeg alene av bilen og tenker at nå må jeg forandre livet mitt. Jeg kan ikke holde på sånn her. Kanskje jeg skal prøve noe annet. Prøve å leve i stedet. Heller gjøre ting jeg gjør meg glad og lykkelig. Da. Plutselig hører jeg det blir stille bak ryggen min, for da er han ferdig telefon. Og jeg snur meg, så er han bare borte. Og her er det ganske åpent. Det er mørkt ut med mye gatelys, så ser jeg langt. Men jeg ser han ikke. Han er borte. Kvarter etterpå så kommer en sånn Falken lastebil, og han hjelper meg. Får opp bildøra, finner bilnøkkelen, og jeg spør om jeg kan få telefonnummeret til han som ringte, for å bare takke inn på nytt. Så sa han, ja, det er ikke noe problem. Så han tar frem telefonen sin, men han ser jo at det har blitt ringt på skjult nummer. Så jeg vet ikke hvem det var da. Har du noen tanker om hva det kan ha vært? Jeg tror ikke at det var noe som bare utspilte seg i hodet mitt, fordi det er noen som ringte, og det er noe som skjedde. Men jeg liker å tenke og tro at det var noen som... ikke ville at jeg skulle bli borte den dagen, ja. Mm. Og så forklarer du også din egen utvikling derfra, fordi du gikk blant annet til healer, og i dag er du jo healer, men på den tiden så var du faktisk litt skeptisk. Jeg var veldig skeptisk til healing, egentlig. Jeg synes alle de som drar med healing, det var bare tull. Alt de så jo rar ut da, synes jeg. Men jeg trodde ikke noe på det.
Så jeg møtte tilfelligvis på en person som jobbet på Maxbo, Alding, som tok meg hånda og sa at han kunne hjelpe meg. Og at han drev med healing. Og jeg har mange andre som har prøvd å hjelpe meg, men ingen har klart å hjelpe meg med noe som helst. Så tenkte jeg, vær så god, du kan prøve. Så kan du også være en av de som mislykkes. Men det gjorde den ikke. Da fikk jeg oppleve ting som jeg aldri hadde opplevd før. Men samtidig så kjente jeg igjen ting i kroppen min, ting som jeg drev med når jeg var liten. Og da begynte jeg å skjønne at der er jeg nå. Det finnes jo en verden til, og det her hjalp såpass mye at jeg vil også lære det her selv for å kunne hjelpe andre. Hva mente du med at du kjente en ting? Var det sånn at du hadde undertrykket ditt klarsyn? Er det det du mente? Ja, egentlig. Fordi de følelser jeg kjente når han drev med healing, det er jo energi. Og da gjenkjente jeg det veldig mye når jeg var liten. Så drev jeg lekte med energien selv. Med sandrømming, alt henger på en måte sammen. Der var jeg i kontakt med seg selv. Og du sier jo at dette med klarsyn er som å spille fotball. Kan du fortelle hva du mener med det? Ja, det jeg tenker på da, det er jo alle kan spille fotball. Vi er forskjellige. Noen er født til å bli en dyktere fotballspiller og vil bli en fotballproff, som Messi for eksempel. Men alle kan spille fotball. Alle kan gjøre det i hagen sin. Eller, og trener mye, så kan de jo bli god. Det samme mener jeg med klarsyn. Det er ikke noe guddommelighet med det her. Det er en naturlig ting. Og jo mer du trener, jo flinkere kan du bli. Men vi er forskjellige der, og noen vil lettere kunne bli gode da. Ja, for du har noen øvelser i boken, og du deler veldig raust med teknikker og verktøy. Så du mener at vi alle kan utvikle disse evnene egentlig? Ja, jeg mener det. Og det er det som redda livet mitt, så jeg fikk et bedre liv. Det var å lære meg å forstå det her, for det handler om å komme i kontakt med dere selv. Og det er derfor jeg også har valgt å lage kurs på video, for at det skal være lettere for alle, både gjennom boka mi og det kurset, for å finne seg selv og forstå hva dette egentlig er for noe. Men du, Mikael, er jo blitt nå veldig kjent for disse savnetssakene, forsvinningssaker, hvor du drar frivillig ut og leter etter savnede. Hvordan kom du bort i det? Nei, det var bare først det startet etter jeg ble pappa selv. Det var rett etter jeg vant sjette sans, som jeg begynte å jobbe med savnetssaker. Jeg ble pappa 2 dager før første episode sjette sans ble innspilt inn. Etter jeg vant og var på TV, så ble jeg kontaktet av Torstein Røyne, som har forsket på klarsynthet i over 30 år. Og han lurte meg å ville se på savnetssaker ved at han skulle følge arbeidet mitt. Og det synes jeg er en veldig god idé, fordi jeg tenkte at når man har en sånn egenskap, så skal man bruke det til noe nyttig. Og da ble vi enige at vi jobber med det. Og samtidig så er pappa pensjonert nå, men han jobber i politiet. Og han synes jeg skulle se på savnetssaker. Fordi politiet bruker såpass liten tid på mennesker som er borte. De får en viss pengesum, og den blir ofte brukt opp løpet av en ukes tid, og så er de ferdig hvis de ikke finner noe spor. Og så Røde Kors og gir seg rett etterpå, og da er det ingen andre som leter, den pårørende. Og derfor tenkte jeg at jeg vil gjerne være det håpet som skal hjelpe dem. Og dette gjør du helt frivillig? Det er helt frivillig. Hvordan er det du jobber når du jobber med sånne forsvinningssaker? Altså, hvordan får du inn informasjonen? Måten jeg gjør det på, det er at jeg vil helst ikke vite noen ting om saken. Jeg starter med bildet av personen, så går jeg gjerne og legger meg på sofaen eller en seng et sted, hvor det er stille rolig. Jeg spiller musikk, og mange tror jeg hører på meditasjonsmusikk, men jeg hører ikke det. Jeg hører på M&M eller 50 Cent eller noe som er litt sånn bråkete. Det roer deg ned? Nei, ikke roer meg ned, men det hjelper meg å blokkere ut alt annet støy, for det er det som er støyet. Og når jeg gjør det, så ligger jeg og kjenner på kroppen. Jeg starter med føttene, blir en meditasjon på en måte. Så jeg jobber meg oppover i hele kroppen, og kjenner at jeg blir avslappet, og kjenner på pusten, men det slapper av. Og så lukker jeg øya, og så fokuserer jeg bare på ansiktet til det mennesket som er borte. Og da begynner det å komme følelser. Alt fra pusten min forandrer seg. Jeg kan begynne å kjenne sinne, angst, uro, bekymringer, masse sånn. Og så kan jeg få smerter, fysiske smerter. Er det smerter som denne personen har hatt? Ja. Da blir det som at du kobler en harddisk eller en USB-nøkkel i en datamaskin med informasjon. Sånn ser jeg det da. Så først får jeg følelsene, og så begynner jeg å få minner, som det skal være med enige minner. For det er ikke det. Det er jo den personen som har opplevd det du har fått da. Uansett om den personen er død eller ikke? Ja, det har ikke noe å si. Mm. Og så har du sagt at du alltid ser et bilde, sånn før og nåtid og etter? Ja, jeg pleier å
Det blir et puslespill, så jeg får ofte starten, midten og slutten. Så det ofte når jeg ser sluttbildet, hvis jeg ser personen dø, da vet jeg at ja, det han dør. For det veldig spennende å lese, for du har jo mange eksempler her på, jeg tror det nesten 12-13 saker som du har vært innblandet i, og 3 eller 4 har du vært med å oppklare helt direkte, blant annet en som jeg lot meg merke ved, Frank-André Gundersen. Kan du fortelle litt om hvordan du gikk frem der? For der fant du han helt konkret. Ja, det er en sak som ikke var så langt herifra, så det passet meg bra, fordi jeg betaler jo alt selv når jeg ute reiser, så da hadde jeg mulighet til å gjøre det med en gang. Normalt sett så ventet jeg jo til politiet Røde Kors er ferdig. Her var politiet ferdig, og jeg startet med å se på bildet av personen, og fikk jo på at han var død da, lå i skogen, hvordan jeg skulle se etter, og at det ikke skulle være så langt ifra der han var. Så jeg begynte først å se på kart, og da begynte jeg å bruke logikk. Fordi jeg så at han lå ved en rennende bekk eller en liten elv. Se på kart, da, det renner jo forbi huset. Så første tanke, altså han ligger jo bare nærheten her. Og da reiser jeg dit. På veien så får jeg jo følelser, for når jeg nærmer meg en død person, så begynner jeg å merke smerter. Det blir sånn tampen brenner leken. Jo nærmere jeg kommer, sterkere blir smerten. Så på vei til stedet hvor han var, så blir det sterkere. Men når jeg nærmer meg huset, så blir smerten borte igjen. Så jeg brukte et par dager på å skjønne at jeg passerte ulike hver gang. Så det var den siste dagen, den siste kvelden. Satt jeg bil med musikk på øra, lukket øya, og så ble jeg kjørt rundt av en sjåfør. Og da peker jeg hvor vi skal kjøre den, hvor smerten blir sterkere. Og sånn kommer vi fram til der vi skal gå ut av bilen og gå bort til like. Men er ikke dette en påkjenning? Altså, jeg leser i boken at du har følt alle disse følelsene, blitt skutt, blitt hengt, blitt slått i hjel. Altså, er det ikke tøft dette her, egentlig? Jo, det er det. Jeg tror ikke hvem som helst kan gå og kjenne på det her. Jeg tenker at alt i livet har en mening og en grunn. Da. Og det er en grunn til at jeg har opplevd det jeg gjort i livet tidligere. Og hvorfor jeg ønsker å dø, for jeg skal kjenne på det. Derfor takler jeg også å jobbe med de sakene som jeg gjør. Da. Og så har du også noen tanker som du deler reis med her i denne boken, som jeg synes er litt spennende og litt vågalt og modig av deg å gjøre. For eksempel Therese-saken, som var veldig kjent på 80-tallet. Hun ble borte i Drammen i 88, tror jeg det var. Og du har noen spennende tanker om det, at hun ikke nødvendigvis har gått bort. Ja, som jeg også er veldig opptatt av i boka, at alt jeg ser, det kan ikke være noe fasit, det er jo min mening. Men det jeg mener i denne saken, det er at hun lever. Og jeg har også en formening om hvor den kan være nå i dag, sånn cirka, og hva som har skjedd. Så det får man nesten lese om i boka, da. Ja, man får nesten det. Hva er grunnen til at du skrev boken? Hva på en måte føler du er ditt budskap? Hva er viktig for deg å få frem? Jeg begynte å skrive boka for mange, mange år siden, egentlig. Jeg likte bare å dele med... Jeg vet egentlig ikke hvem jeg skrev til, jeg bare skrev. Og så ble det mer og mer en bok. Og det verste jeg vet, det er når folk kaller meg en løgner, for eksempel. Og da tenkte jeg at hvis jeg skriver en bok, så kan jeg fortelle hvordan ting faktisk er fra min side. Og da de som har lyst, de kan da jo lese hvordan ting har skjedd. Så får de velge selv om det jeg gjør er ekte eller ikke, for eksempel. Lykke til med boksalg og videre arbeid med å finne savnede. Takk for det. Og jeg kan varmt anbefale denne boken, Mikael Winger, Jeg ser deg. Takk for at dere så på. På gjensyn.